Hei, og velkommen til årets første fysikktirsdag her på Realfagsbiblioteket. Da skal man få pølser, fysikk og potetsalat. Og i dag skal vi gå løs på temaet kvantefeltteori, som har blitt sagt å være en av de mest presise fysikkteoriene som finnes. Og for å snakke om det så har vi Anders Kveldestad, som skal fortelle litt om hvordan elementærpartikler ser ut fra et kvantefeltteoretisk perspektiv, og hva som skjer med kvantefeltene i CERN. Og han tok en doktorgrad i supersymmetri her på universitetet, og jobber nå som postdoktor på Nordita i Stockholm, senter for teoretisk fysikk, Nordisk senter, ja. Og skal nå ta turen tilbake hit da, for å snakke for oss her på Fysikktirsdag. Så ta vel imot Anders Kveldestad. Så der. Tusen. Lyd nå. Ja. Tusen takk, og velkommen alle sammen. Så kjempekjekt at det kom så mange og ville spise pølse og potetsalat. Og prisen er at dere da må høre meg snakke om kvantefelt en liten stund. Det jeg har tenkt å snakke om er å prøve å forbinde måten vi vanligvis snakker om partikkelfysikk med den matematikken som vi faktisk bruker, som er en matematikk som handler om kvantefelt. Så det målet er å prøve å forklare noe om den sammenhengen. Men før jeg begynner, så, eller til å begynne med, så liker jeg å plassere meg selv litt sånn i fysikkfaget, sånn at dere vet hvor dere har meg, hva som er mitt utgangspunkt. Så her er all fysikk. Dette er alt vi vet om fysikk i dag. Og der ute så er denne berykta forskningsfronten, som vi alle liker å tro at vi befinner oss i nærheten av. Der finnes det forskningsmidler som vi kan leve av. Og nå skal jeg veldig, veldig grovt dele inn fysikk videre i to deler. Du har veldig, veldig nyttig fysikk, og så har du veldig, veldig unyttig fysikk. Og hvis du vil redde verden, løse energikrisa, den typen ting, få bedre teknologi, så må du snakke med helt andre folk enn meg. Da må du snakke med de som gjør veldig nyttig fysikk. Jeg er partikkelfysiker som holder til i den høyre halvdelen. Og så partikkelfysikk er en liten del av den grunnforskningsbiten av fysikk. Og partikkelfysikken kan vi igjen dele grovt inn i, på den ene siden, de som gjør eksperimenter, bygger eksperimenter, kjører eksperimenter og gjør dataanalyse. Så på den andre siden så har du de som gjør ren teori, som stort sett er ren matematikk. Og så har du en gjeng imellom som driver med det vi kaller fenomenologi. Og det er der jeg bor. Og vår oppgave er å være et slags bindeledd, der vi ser på disse teoretiske ideene, vi finner formuleringer av de som vi kan regne på, og som vi kan prøve å si, hva vil denne teorien ha å si for eksperimenter? Og så sammenligner vi med de eksperimentelle dataene, og så ser vi hva betyr disse dataene for hvor gyldig denne teorien er. Så vi lever i det samspillet, og inni den lille boksen så bor vi da, og prøver å utvide forskningsfronten litt. Så det er hva vi sånn gjør teoretisk sett. Hva gjør vi egentlig når vi er partikkelfysikere? For det er litt viktig for meg å si. Partikkelfysikk ligner på et hvilket som helst annet yrke. Du går på jobb, du drikker kaffe, og du har dataproblemer. Fordi du skriver, vi gjør mye programmering. Du må skrive dataprogrammer for å gjøre de beregningene du trenger. Og hvis du er som meg da, så skriver du dataprogrammet med mye feil. Og en dag så skrev jeg et program som hadde så mye feil at datamaskinen begynte å kjefte på meg. Og begynte å si sånn, dette gidder jeg ikke. Og dette er det som faktisk skremmer meg med kunstig intelligens. Det er at datamaskinen skal skjønne hvor dårlig jeg er. Så da blir du litt demotivert, og så må du muntre deg selv opp litt, og så går du på nettet, og så finner du dette fantastiske spillet Science Combat. Og så trøster du deg selv i 5 minutter med det, og så er det tilbake til arbeid. Så det var litt om min rolle i partikkelfysikk, og kanskje hva jeg faktisk ender opp med å bruke tid på av og til. Men dette er det jeg har lyst til å prøve å komme gjennom i dag.
Jeg vil begynne med å fortelle ganske kjapt den vanlige fortellingen om partikkelfysikk, som en fortelling om naturen bygd opp av elementærpartikler. Det skal jeg gjøre litt raskt. Jeg vil tro at mange har hørt den fortellingen før. Og så hovedbolken å prøve å knytte dette da til kvantefeltteori. Og til slutt så skal jeg prøve å koble dette til hvordan kan vi forstå LHC, hvordan kan vi forstå det som skjer på CERN ved hjelp av dette kvantefeltteori-bildet. Men først altså den vanlige fortellingen om partikkelfysikk. Så her naturen. Her lengdeskalaene i naturen, som grovt sett, de vi kan utforske. Og vi mennesker, vi bor på lengdeskalaen cirka 1 meter. Og det fra det perspektivet vi må utforske verden. Og vi kan titte utover mot stadig større og større lengdeskalaer ut i universet. Det tar astrofysikerne og kosmologene seg av. Eller vi kan titte andre veien. Vi kan titte mot stadig kortere og kortere lengdeskalaer. Og når du kommer ned på sånn 10 i minus 20 meter, da nærmer du deg de lengdeskalaene, eller da du på de lengdeskalaene som vi forbinder med det vi tror elementærpartiklene. Så det liksom det store bildet, og så etter da 100 år med teoriutvikling og eksperimenter, så har vi nådd fram til dette bildet av verden på elementærpartikkelnivå. Så dette partiklene som inngår i den såkalte standardmodellen i partikkelfysikk, som vår nåværende rådende og beste teori for partikkelfysikk. La oss gå kjapt gjennom hva vi har her, selv om det sikkert kjent for mange. Så de 6 partiklene der, det de 6 kvarkene. De to første, de to lengste venstre, U- og D-kvarken, de som bygger opp protoner og nøytroner. Så ved hjelp av disse så kan du da bygge opp alle atomkjernene. Og så kommer kvarkene i 2 ekstra generasjoner, og vi vet ikke hvorfor det sånne 3 generasjoner med partikler. Det et mysterie. Men det var kjernepartiklene, kvarkene. Så har vi leptonene, den mest kjente den oppe til venstre, nemlig elektronene som svirrer rundt atomkjernene. Og så leptonene kommer i 3 sånne generasjoner. Og kvarkene og leptonene sammen utgjør det vi kaller materiepartiklene. Og disse materiepartiklene interagerer ved hjelp av krefter. Og disse kreftene formidles med det vi kaller de kreftbærende partiklene. På partikkelfysisk så kaller vi det gauge-bosoner. Så vi har gluonene, den på toppen der, som den kraftbærende partiklen for den sterke kjernekraften, som virker mellom kvarkene. Så har vi fotonene, som formidler elektromagnetiske krefter, som virker mellom alle partikler med elektrisk ladning. Og så har vi W- og Z-bosonene, som formidler den svake kjernekraften. Og så til slutt da, dette berømte Higgs-bosonet, som vi endelig fikk bekreftet eksistensen av for 5 år siden. Og det ikke det at Higgs-bosonet forklarer masse, eller gir partiklene masse, som ofte blir sagt, men det at vi fant Higgs-bosonet betyr at vi har grovt sett forstått mekanismen som kan gjøre at noen av disse partiklene har masse. Sånn presenteres som regel partikkelfysikk, og så for å skremme publikum litt, så sier man at egentlig så gjør vi matematikk, og den ser sånn ut når den skrevet på en kaffekopp. Så dette ligningen som dette faktisk standardmodellen i partikkelfysikk. Og for å skremme folk enda mer, så sier man at sånn ser den ligningen ut når man skriver ut alle detaljene. Og så, når man forteller den vanlige historien om partikkelfysikk, så går man hit, og så begynner man å snakke om eksperimenter, eller mørk materie i verdensrommet, eller et eller annet. Man prøver å komme seg bort fra den ligningen så fort som mulig. Det skal vi ikke gjøre i dag. I dag så skal vi grave litt, pirke litt i det spørsmålet. Hva sammenhengen mellom den store ligningen, som en ligning i kvantefeltteori, og dette bildet av naturen som bygd opp av elementærpartikler? Så det dit vi skal. Så da må vi prøve å forstå kvantefeltteori. Men før vi kan forstå kvantefeltteori, så må vi forstå noe enklere, som konseptet felt. Så la oss begynne med å prøve å visualisere felt i 1, 2 og 3 dimensjoner, for å bli litt vant til det. Og et felt rett og slett bare det at på et hvert punkt i rommet, så finnes det et tall. Du må se for deg et tall, litt sånn som når Neo i The Matrix plutselig innser at verden egentlig bare datakode,
så kan du se for deg verden at det egentlig bare er tall. På et hvert punkt I rommet så det tall. Og disse tallene kan variere I tid. Så det felter. Så alle disse røde prikkene rett og slett bare ment å illustrere tall som kan variere I tid. Og så ja, for å gå tilbake, noen eksempler da, på felter kan være temperatur, for eksempel. Temperatur kan beskrives som et felt. Et hvert punkt I dette rommet har en temperatur. Den litt forskjellig rundt omkring I rommet, og den varierer litt I tid. Så det et eksempel på et felt som vi kjenner ganske godt. Et annet eksempel kan være lufttrykk, eller tettheten av luftmolekyler. Et hvert punkt I rommet har en verdi som beskriver hvor tett det med luftmolekyler rundt det punktet. Og den verdien endrer seg ettersom jeg nå snakker og sender ut lydbølger, som rett og slett bare fortetninger I dette tetthetsfeltet. Så felt blir spennende når vi begynner å diskutere hvordan disse feltverdiene varierer. Og det vi finner, for det da de fysiske lovene kommer inn I bildet. Og det vi finner at sånne felt varierer med I henhold til bølgeligninger. Så her den klassiske bølgeligningen, og så har jeg gjort en sånn grov oversettelse til ord under. Fordi, og den det litt viktig å prøve å forstå, I hvert fall kvalitativt, hva bølgeligningen sier, fordi det blir viktig for det jeg skal si senere. Så det den sier at, se for deg, du ser på ett punkt I rommet. Der det et eller annet felt som har en verdi. Og så kan du studere hvordan den verdien endrer seg på to måter. Det ene at du kan fortsette å se på det samme punktet, men så kan du la tiden gå. Så kan du se hvordan verdien endrer seg I tid. Det andre du kan gjøre at du kan ta utgangspunkt I det punktet, og så bevege deg litt til siden, og se hvordan endrer verdien seg hvis jeg beveger meg litt til siden. Og det bølgeligningen sier at disse to endringene må balansere. Og de skal balansere til å bli det på høyre siden av ligningen, som et eller annet. Og den enkleste bølgeligningen får du hvis dette et eller annet bare null. Da sier du at disse to endringene I feltet, ettersom tida går, skal bare kansellere hverandre. Og resultatet av det at du får bølger som beveger seg gjennom dette feltet og ikke blir påvirket av noen ting, ikke bryr seg om resten av verden I det hele tatt. Du har bare bølger som propagerer gjennom feltet. Hvis du begynner med en bølge, så fortsetter det som en bølge. Men det blir mer spennende dersom vi sier at høyresiden ikke null. Fordi høyresiden av ligningen kan beskrive yttre påvirkninger på dette feltet. Som betyr at måten dette feltet endrer seg på må balansere sånn at det svarer til den yttre påvirkningen. Her et eksempel. Tenk at du har et tau. Nå feltet vårt endimensjonalt, det rett og slett bare et tau. Og på dette tidspunktet så det ingen endring noe sted, og høyre siden av ligningen null. Så den begynner flatt, og den forblir flatt. Men så kan vi påvirke dette. Vi kan ta tak I enden, og så kan vi riste den enden opp og ned. Og I utgangspunktet så det eneste vi gjør at vi påvirker feltet akkurat I det punktet. Men på grunn av koblingene I bølgeligningen, så resulterer det I en bølge som propagerer bortover langstrengen, bortover I feltet. Så nå vil høyresiden I bølgeligningen være en funksjon som beskriver hvordan jeg rister hånda opp og ned. Og så kan vi sette høyresiden til null igjen. Jeg kan slutte å riste, men nå har vi skapt en bølge, og da sørger bølgeligningen for at den bølgen fortsetter å propagere. Sånn funker bølgeligningen. Her et litt finere eksempel enn det jeg klarer å tegne. Dette et bilde, det ser ikke helt sånn ut, men det faktisk et bilde av en vannoverflate, tatt med litt sånn rar belysning. Rett etter at man har pirket bort I vannet. Så man har påvirket feltet, så man fjernet den påvirkningen, og så ser man hvordan feltet svarer på den påvirkningen, som bølger som brer seg utover. Så nå vet vi litt om felt, forhåpentligvis. Og at felt, hvordan de oppfører seg, beskrevet med bølgeligninger. Men vi skal jo til kvantefeltteori, som litt mer komplisert. Og historisk sett så var måten vi kom fram til kvantefeltteori på, var at vi på 1920-1930-tallet så hadde vi, Einstein hadde gitt oss sin spesielle relativitetsteori, som handler om fysikken når ting beveger seg veldig fort.
som sier at ingenting kan bevege seg raskere enn lyshastigheten i vakuum, for eksempel. På den andre siden så har du fått utviklet kvantemekanikken, som handler om naturen på sitt aller minste, hvordan oppfører et enkelt elektron seg. Og så skjønner du at vel, jeg vil ha en teori som kan beskrive elektronene også når de beveger seg kjempefort, når de beveger seg så fort at jeg må ta hensyn til spesiell relativitetsteori. Og det viser seg da at resultatet av dette kvantefeltteori. Så vi må si på en måte vi har sett på vanlige felt, og så spørsmålet hva disse relativistiske kvantefeltene? Hva spesielt med de? Det ganske mye som spesielt med de, egentlig. Men vi skal bare fokusere på noen få egenskaper. For det første så kommer denne fartsgrensa fra spesielle relativitetsteori. Den kommer inn som en fartsgrense for bølger i feltet. Så en gruppe av bølger, en sånn bølge som jeg lagde på den strengen, kan ikke bevege seg gjennom feltet raskere enn lysfarta C. Så det kommer fra relativitetsteorien. Fra kvantemekanikken så får vi to andre egenskaper. For en av de sentrale tingene vi lærte i kvantemekanikk var at energi kvantisert. Energi, hvis du skal øke energien i et system, så kan du gjøre det bare sånn trinnvis. Det kommer sånn små energipakker, definert av Plancks konstant. Og måten vi finner igjen det her at hvis du har bestemt deg for en svingefrekvens på dette kvantefeltet, men så vil du øke utslaget, øke amplituden, så du vil svinge større. Men du kan ikke velge den amplituden akkurat som du vil. Det finnes bestemte trinn. Så disse kvantefeltene kvantisert på denne måten. Og så det kanskje mest fundamentale fra kvantemekanikken det at til alle disse bølgeligningene. Og det viktige her da, husk at høyre siden i bølgeligningen beskriver yttre påvirkning på det feltet. På venstre side så har du disse to ledda som beskriver endring i tid og endring i rom for elektronfeltet. På høyre side så dukker fotonfeltet opp. Fordi foton, det lærer vi fra den Lagrange-tettheten, at fotonfeltet, når det varierer, så kan det påvirke. Det fungerer som en yttre påvirkning på elektronfeltet. Og andre veien. Hvis elektronfeltet dukker opp i bølgeligningen til fotonfeltet. Så sett på denne måten så standardmodellen en teori om kvantefelt som kan riste på hverandre. Det et sånt viktig budskap her. Det det den ligningen egentlig betyr, en oppsummering av alle disse feltene, hvordan kan de riste på hverandre? Så hvis du har et gult kvantefelt, der du har en bølge, så kan energien i den bølgen, hvis det grønne feltet koblet til det gule feltet, med det mener jeg at det gule feltet og det grønne feltet dukker opp i hverandres bølgeligninger, så kan den bølgen, den energien som i den bølgen, kan forsvinne fra det gule feltet, men brukes til å sette i sving det grønne feltet. På den andre siden så har du noen felter som ikke koblet til hverandre, som ikke dukker opp i hverandres bølgeligninger. Så der skjer det ingenting. Denne informasjonen får vi fra denne kvantefeltteorien, som standardmodellen. Og nå har vi sett hva en partikkel i dette bildet. Hvis dere skal huske én ting fra dette foredraget, så den sliden der, at en partikkel en bølge i kvantefeltet i dette bildet. Sagt på en annen måte, så kan vi si at en partikkel en eksitasjon i kvantefeltet, og av og til så blir det bare omtalt som et feltkvant. Så en partikkel en slags sånn energipakke, en energibunt i det tilhørende kvantefeltet. Så det take-home-message her. Hva da med noe sånt som masse? Det en sånn
grunnleggende ting vi forbinder med partikler, at noen av dem har masse. Hva betyr det I dette bildet? Jo, massen rett og slett et uttrykk for den minste energien du trenger for å sette opp, for å klare å framprovosere en sånn stabil, propagerende bølge I et kvantefelt. Og du kan også si at den svarer til feltets naturlige svingefrekvens. Så det handler rett og slett om hvor fort må jeg riste på et felt før jeg kan sette opp en sånn partikkelbølge I dette feltet. Og som vi skal se, det blir litt viktig etter hvert. Jeg synes kvantefeltet ganske tøffe. Jeg synes dette bildet som kvantefeltteorien gir oss på naturen ganske stilig, og noe av det jeg liker med det at for meg så har dette litt større forklaringskraft enn en sånn bilde der verden bare partikler. For det første så gir det en slags sånn kvalitativ forklaring på hvorfor fundamentalpartikler identiske på ulike steder og på ulike tidspunkt. Hvorfor har dere tenkt på hvorfor et elektron her det samme som et elektron på månen? Vel, dette bildet sier at det ett elektronfelt som brer seg ut I hele rommet, og en bølge I elektronfeltet her vil ha samme egenskaper som en bølge I elektronfeltet på månen, fordi de kommer fra det samme feltet. Så de arver sine egenskaper fra det underliggende feltet. Og ikke minst så forklarer dette bildet med bølger I ett felt som framprovoserer bølger I et annet felt. Det forklarer et av de viktigste problemene vi hadde I kombinasjonen mellom relativitetsteori og kvantemekanikk. Nemlig, hvordan kan det ha seg at partikler plutselig forsvinner og blir til andre partikler? Fordi på den ene siden så hadde du relativitetsteorien med sin velkjente ligning E er lik MCA-en, som sier at hvis du har masse, så egentlig masse bare en energiform. Den kan gå over til andre energiformer. Så hvis du har en partikkel med masse M, så kan den bli til stråling. Eller hvis du samler mye energi I et punkt, så kan du skape masse. Det forteller den ligningen også. Men, ja, takk. Men på den andre siden, I kvantemekanikken, den gamle, vanlige kvantemekanikken, så det sånn at hvis du vet at du begynte med et elektron på et tidspunkt, og så kan du løse Schrödinger-ligningen, finne ut hvordan dette elektronet oppfører seg I tid, du kan regne ut sannsynligheter for hvor I rommet kommer jeg til å finne dette elektronet, men det elektronet forsvinner ikke. Hvis du vet at du hadde et elektron til å begynne med, så sannsynligheten 1 for at det elektronet kommer til å finnes et eller annet sted I rommet senere. Og disse to tingene ser ikke ut til å stemme overens. En teori som sier at har du en partikkel, så har du alltid en partikkel, og en annen teori som sier at partikler kan bli til stråling, stråling kan bli til partikler. Dette bildet gir en forklaring på det, at du har svingninger I kvantefelt som påvirker andre kvantefelt. Så det en litt sånn filosofisk fin tanke, at disse feltene finnes overalt, som betyr at et hvert punkt I rommet inneholder på en måte potensialet for alt fysisk. Så akkurat som naturlovene på den måten representert I et hvert punkt I rommet. Og så gir det et litt sånn musikalsk verdensbilde, at du har disse feltene som driver og svinger på hverandre og vibrerer på hverandre. Og her en antagelig fryktelig dårlig analogi, men dette Pat Metheny. Og selv om det fristende å kalle han en sånn jazzgud og så videre, så det er ikke dit jeg vil. Pat Metheny jazzgitarist, og dette et prosjekt, det såkalte Orchestrion-prosjektet hans fra noen år tilbake. Vanligvis så spiller Pat Metheny med andre jazzmusikere, men for dette prosjektet så hadde han fått gitaren sin. Med hjelp av andre så hadde han fått koblet det opp til mekaniske instrumenter som responderte på det han spilte. Så når han slo en streng på gitaren sin, så hadde du en xylofon som med veldig liten forsinkelse spilte samme tone, for eksempel. Og så finnes det et album der han utforsker denne maskinen, denne musikkmaskinen. Og litt på samme måte så det med disse kvantefeltene. Du kan riste på noen felt, og så responderer andre felt på en eller annen måte. Forskjellen på Pat Metheny og naturen at Pat Metheny visste hvordan denne maskinen kom til å respondere til enhver tid. Det var forutsigbart. Kvantemekanikken, så okay, du spiller på gitaren, men du vet ikke akkurat hvilket instrument som kommer til å svare.
Så kvantemekanikk er mer, eller kvantefeltteori, sorry, er mer fri jazz enn Pat Metheny er. Beklager. Ok. Og så, hvis ikke dette var tungt nok, så tenkte jeg skulle forklare hvorfor kvantefeltteori er vanskelig. Og det er to hovedgrunner til at kvantefeltteori er vanskelig. Det første er at det er litt mye å holde styr på I kvantefeltteori. Så begynn med en klassisk partikkel. En klassisk partikkel er et punkt I rommet. Den har kanskje en masse tilknyttet til seg, og den på et punkt, og den kan bevege seg I en eller annen retning. Det to ting du skal holde styr på. Det posisjonen og hastigheten, hvor fort den beveger seg I hvilken retning. To ting. Et klassisk felt, der det uendelig mange ting du må holde styr på. Fordi for hvert eneste punkt I rommet, så har du nå en feltverdi, utslaget til feltet, men du må også vite hvor fort dette på feltet på vei opp eller ned. Så det svarer på en måte til posisjon og hastighet, men nå det feltutslag og endring I feltutslag. Og du har dette for alle punkter I rommet. Så du har gått fra to ting å holde styr på til uendelig mange ting å holde styr på. Og det bare, nå gjør vi bare klassisk fysikk. Så kommer kvantemekanikken og sier at I kvantemekanikk så kan du bare regne på sannsynligheter, og du får denne berømte Heisenbergs uskarphetsrelasjon, som sier at du vet ikke, på grunn av at du bare jobber med disse sannsynlighetene, så klarer du ikke vite noe om, du klarer ikke vite posisjon og bevegelsesmengde eller hastighet eksakt samtidig. Så du har en sånn usikkerhet. Du må se for deg at en kvantemekanisk partikkel ligger aldri helt I ro. Du vet at den omtrent I dette området, og du vet at den beveger seg omtrent I denne retningen. Men du ikke helt sikker. Så denne usikkerheten representerer en slags sånn vingling på naturens mest grunnleggende nivå. Og det vi finner at den vinglingen svarer til en energi. Den minste energien til en sånn kvantemekanisk partikkel ikke null. Men greit nok, den et eller annet tall, og vi kan forholde oss det tallet. Gå nå til kvantefelt. Der blir den kvantemekaniske vinglingen, betyr at du vet ikke akkurat hvilken verdi feltet har, og du vet ikke akkurat hvordan det endrer seg. Så disse kvantefeltene driver og dirrer, vibrerer, uforutsigbart. Og det betyr at et hvert punkt I dette kvantefeltet har en sånn vibrasjonsenergi knyttet til seg. Og så finnes det uendelig mange sånne punkter som gir deg at den minste energien et kvantefelt kan ha, hvis du bare gjør en sånn naiv beregning på det, uendelig. Og det litt sånn ugreit som fysiker, at du har en kjempefin teori, den forutsier at det finnes uendelig med energi overalt. Hele tiden. Det litt ugreit. Så noe av det kompliserte med kvantefeltteori å klare å hanskes med disse uendelighetene, som har en tendens til å dukke opp I tide og utide. Det andre at jeg fortalte dere om disse fine bølgeligningene, men vi klarer ikke løse de eksakt. Det jeg bare skrev som et eller annet på høyre siden av ligningen, kan bli ganske komplisert, og det gjør ligningen så vanskelig at du ikke klarer å løse den. Så det vi må gjøre at vi må bruke det vi kaller perturbasjonsteori, som utnytter det at de enkleste, at det noen deler av ligningen som viktigere enn andre, og de mer kompliserte delene av løsningen ender opp med å få mindre å si, I hvert fall for de fleste interaksjonene. For eksempel interaksjonen mellom elektron- og positronfeltet og fotonfeltet. Og det gjennom denne perturbasjonsteorien at disse berømte Feynman-diagrammene som her dukker opp. Så hvis du skal regne ut hva sannsynligheten for at svingninger I elektronfeltet gjør et eller annet, og så ender opp som svingninger I elektron- og positronfeltet igjen, så må du I utgangspunktet regne ut alle mulige sånne prosesser. Men heldigvis det den til venstre, den enkleste av de, som viktigst for nøyaktigheten av svaret ditt. Så du kan gjøre disse beregningene gradvis mer og mer kompliserte, så kan du gi det når du har regnet nok. Og, selv om vi ikke kan løse disse ligningene eksakt, så kan vi under noen omstendigheter få veldig nøyaktige svar. Det tallet her et kjedelig tall, AE. Det en del av det magnetiske momentet til elektronene, som bare et tall som beskriver hvordan elektroner oppfører seg I magnetfelt. Det ikke veldig spennende. Det som spennende med det, at dette tallet har den egenskapen at fra kvantefeltteori så kan vi forutsi det med kjempestor nøyaktighet ved å regne på disse diagrammene, stadig mer kompliserte diagrammer, og vi kan også måle det
kjempenøyaktig. Så dette et eksempel på hvor nøyaktig denne teorien kan være, at du kan få teori og målinger til å samsvare til sånn 10 signifikante siffer, som jeg nok så sikker på gjør dette til den mest nøyaktige forutsigelsen i fysikk noensinne. Så hvis man føler av og til at dette snakker om kvantefelt som driver og vibrerer og svirrer, hvis man føler at det kan bli litt sånn wishy-washy, litt sånn høytsvevende, så bare husk at du skal reprodusere det der til slutt. Hvis du kommer med en påstand om kvantefeltteori, så du bør klare å reprodusere det der. Det på ingen måte høytsvevende og wishy-washy. Det veldig, veldig konkret. Så, nå vet alle alt om kvantefelt. Så nå skal vi forstå, bruke de siste minuttene på å forstå det som skjer på LHC. Fordi kvantefeltteori gir deg en oppskrift på å oppdage ny fysikk. På å oppdage nye kvantefelt. Du tar, griper fatt i de kvantefeltene du har, og så rister du så fort du bare kan. Og så håper du at de vibrasjonene skal klare å sette i sving vibrasjoner i kvantefelt du ikke visste var der. At du skal klare å detektere den responsen. Oversatt til partikkelspråk så blir dette den mer vanlige fortellingen om at vi kolliderer kjente partikler. På LHC så kolliderer man protoner som bygd opp av kvarker. Og vi kolliderer de ved høy energi. Og så leter vi etter spor av ukjente partikler i kollisjonsdataene. Og for de som har bodd under en stein i 10 år og ikke sett et bilde av LHC, sånn ser Genève ut, men 100 meter under bakken, så ligger da denne LHC, Large Hadron Collider, denne akseleratoren, der vi akselererer 2 stråler av protoner i motsatt retning av hverandre, helt opp mot lysfarten, og så på bestemte punkter så styrer vi disse strålene inn i hverandre og studerer hva som skjer i kollisjonene. Og da bruker vi disse fantastiske partikkeldetektorene som bygd der nede. Dette en av de 2 store. Dette vel CMS-detektoren, tror jeg. Men, så nå skal vi bruke dette bildet om ristende kvantefelt til å gå gjennom en veldig kvalitativ forståelse av hvordan ser en kollisjon på LHC ut. Dere må ikke på ingen måte ta disse tegningene alt for bokstavlig. Det mer en sånn der et slags sånn beskrivelse av rekkefølgen ting skjer i. Det første vi må gjøre er å akselerere protoner. De feltene vi klarer å kontrollere er de som har med elektromagnetismen å gjøre. Vi klarer å riste på elektroner som rister på fotonfeltet. Elektronikken vår basert på det. Heldigvis så har kvarkene, så kvarkfeltet, kvarkene inne i protonene, de har elektrisk ladning. Så når vi rister på elektronene, som igjen rister på fotonfeltet, så kan fotonfeltet riste på kvarkfeltet. Så vi driver en sånn veldig synkronisert og veldig godt timet risting av elektromagnetiske kvantefelt på LHC. Og på den måten så tilfører vi stadig litt mer energi, litt mer energi, litt mer energi til disse kvarkfeltene, og klarer å holde disse bølgene i kvarkfeltet i denne tunnelen som vi har der nede. Sånn akselererer vi protoner, sett fra en sånn teoretiker ståsted. Eksperimentalist vil kanskje si at det litt mer komplisert enn det der. Det neste som skjer er at disse bølgene som du har satt opp i kvarkfeltet, de kolliderer. Og da går kvarkfeltet og gluonfeltet komplett bananas. En kollisjon på LHC er en kollisjon av kvarker og gluoner, og de er sånn at de er så sterkt knyttet til hverandre. Hvis du rister på et kvarkfelt, så rister det garantert på gluonfeltet, og gluonfeltet rister garantert på kvarkfeltet igjen, men gluonfeltet kan også riste på seg selv, så det blir en sånn kjempesammensurium av vibrasjoner i kvark- og gluonfeltet. Og så er det neste som skjer at all den energien som nå ligger i kvark- og gluonfeltet kan nå gjennom alle de andre bølgeligningene, alle de ligningene der kvarkfeltet opptrer på høyre siden, så kan det påvirke svingningene i alle de andre feltene. Så kanskje på et sted så driver kvarkfeltet og rister på Higgs-feltet. Det ville vært fint. Et annet sted så rister det kanskje på W- og Z-feltet, som er det lilla feltet her. Og hvis du rister på W- og Z-feltet, så kan du igjen få det til å riste på nøytrinofeltet, elektronfeltet, den typen. Det store bildet er
energien som ligger i kvarkfeltet og gluonfeltet forplanter seg til svingninger i alle de andre feltene. Og så da, til slutt, deteksjon. Vi må finne veien tilbake til elektromagnetismen. Det teknologien vår. Så må du håpe at disse svingningene, en del av de til slutt ender opp med å gi vibrasjoner i elektron- og fotonfeltet i detektoren din igjen. Så dette en sånn veldig grov kvantefelt gjennomgang av hva skjer på LHC. Vi driver og rister på kvantefelt og håper å se spor av nye kvantefelt som driver og rister. Og så tilbake til dette nå med partikkelmasse, og dette må jeg snakke om at en masse svarer til feltets naturlige svingefrekvens. Hvis du har et system som kan riste med en naturlig svingefrekvens, og du rister med den frekvensen, så kan du få det vi kaller en resonans. Tenk på at du skal dytte et barn på en huske, og da skjønner du at for å bygge opp stadig større og større svingninger, så må du dytte med huskas frekvens. Du kan ikke bare stå og dytte sånn, eller dytte kjempesakte. Du må time svingningen dine med svingningen på huska. På samme måte er det med disse kvantefeltene. Men hvis du rister på feltet med riktig frekvens, så får du en resonans i kvantefeltet. Og fordi kvantefeltene forteller deg om sannsynlighet, så kan du finne igjen den resonansen som en resonans i sannsynligheten for en prosess. Det er disse sannsynlighetene vi faktisk måler på LHC ved å gjøre disse kollisjonene om igjen og telle hvor mange ganger skjer det, hvor mange ganger skjer det. Så vi sjekker sannsynligheter for ulike prosesser, og så håper du da til slutt at du får et resultat sånn som disse to grafene viser, at rundt, så dette plott fra oppdagelsen av Higgs-bosonet, og du ser du har en sånn liten resonanstopp rundt 125 GeV, som vi på partikkelspråk sier at ok, vi har produsert en Higgs med en masse på 125 GeV, men som vi på feltspråk kunne sagt, vi har klart å treffe resonansfrekvensen til Higgs-feltet, og vi ser en resonans i denne sannsynligheten. Så det bringer meg til veis ende. Hva er partikkelfysikk? Hva er LHC? Vi prøver å få verden til å riste. Så her er hele universet. Her representert ved Mr. Universe. Og det LHC er, og kanskje partikkelfysikk i et større bilde, er et kjempekollektivt prosjekt for å prøve å kile universet. Og få det til å bevege seg. Takk skal dere ha. Tusen takk for et veldig lærerikt og morsomt foredrag. Nå kan vi åpne opp for spørsmål fra salen, men først har jeg et spørsmål. Hvordan passer egentlig mørk materie inn i kvantefeltteorien da? Det passer på, altså, mørk materie vil være et kvantefelt, et nytt kvantefelt i den teorien. Så det jeg har snakket om nå har bare vært standardmodellen og de feltene vi kjenner derfra. Men vi tror det finnes mer i universet, og vi forventer at det også svarer til sånne kvantefelt. Og utfordringen er at vi, så langt så har vi på en måte ikke klart å se mørk materiepartikler, vi har ikke klart å se disse vibrasjonene i mørk materiefeltet. Og det kan ha ulike forklaringer. Så det jeg har fokusert på nå, når jeg snakket om LHC, det har vært at okay, du må putte inn masse energi, du må riste veldig hardt på noe. Hvis partiklene har høy masse, så betyr det at du må riste kjempefort. Så det kan hende at mørk materie har veldig tunge partikler, som betyr at vi har bare ikke klart å riste fort nok på feltet enda. En ting jeg ikke brukte så mye tid på, var det å snakke om i hvor stor grad, hvor lett er det for et felt å riste på et annet felt? Og det er beskrevet med koblingskonstanter i denne ligningen, som rett og slett sier disse ledda på høyre side i bølgeligningen, har de et stort tall foran seg, som betyr at det er viktig, eller har de et lite tall foran seg? Hvis tallet er lite, som det antagelig er, eller som vi vet at det må være for mørk materie, så gjør det at disse interaksjonene er veldig lite sannsynlige. Som gjør at du bygger en detektor som sitter der og venter helt stille og håper at snart skal vi se en vibrasjon, men det tar veldig, veldig lang tid, fordi det er veldig lite sannsynlig. Men det skal passe inn i dette kvantefeltbildet.
det noen som har spørsmål til Anders? Et helt bak der, tror jeg. Tror det kommer en mikrofon. Er det sannsynlig at vi i fremtiden vil ha mulighet til å riste på andre felt enn de elektromagnetiske? Altså, vi klarer det jo indirekte allerede. Og du kan si at teknisk sett så klarer vi også å riste på gravitasjonsfeltet, som jeg ikke har snakket så mye om, bare ved å være her. Men det vil være så svagt at det blir ikke nyttig for noen ting. Vi er på en måte avhengige av at den teknologien vi har nå, på en eller annen måte, de kvantefeltene vi har, må på en eller annen måte være knyttet til disse nye feltene du ønsker å riste på. Det kan godt hende det finnes kvantefelt som bare overhovedet ikke kobler til vår del av verden. På partikkelfysisk så snakker vi om sånn hidden sektor teorier, som rett og slett bare, det finnes kvantefelt, men de har bare ingen kobling til våre felt, og det er veldig, veldig lite vi kan gjøre for å riste på dem. Så det er nok en utfordring der. Er det noen andre spørsmål fra salen? Det var noe som forvirret meg litt, Anne. Altså, du gikk fra partikkel til felt, og hva var det dette feltet gjorde? Og det var kvantemekaniske bølger som da beskrev sannsynligheter. Men på en måte så gjorde du det hele dobbelt stokastisk, altså det ble tilfeldigheter oppå tilfeldigheter, og du sa at også disse bølgene var usikre. Det var liksom de svinget av seg selv i tillegg til at de var sannsynligheter for partiklene. Er det riktig? Er altså naturen dobbelt stokastisk på den måten at det både kvantemekanisk så beskriver bølgene sannsynligheter, mens bølgene selv også er stokastiske i sin natur? Velger mine ord med omhu her. Nei, jeg tror du bør tenke på at det er bare ett ledd, det er bare ett nivå av sannsynlighet her. Så dette bildet av du har det samme i kvantemekanikken, at bølgefunksjonen som du regner på der, kan fortelle deg sannsynligheten til hvor for eksempel du oppdager en partikkel, eller hvor fort den beveger seg hvis du måler den. Bølgefunksjonen står da fast. Den er ikke selv stokastisk. Nei, bølgefunksjonen er ikke i seg selv stokastisk. Nei, det er helt sant. Og det er på en måte, så Schrödinger-ligningen i kvantemekanikken forteller deg akkurat hvordan bølgefunksjonen utvikler seg. Og på samme måte så forteller disse bølgeligningene fra kvantefeltteorien, de forteller deg akkurat hvordan feltet utvikler seg, men det er et problem der med at du må ta høyde for, du har en eller annen tilstand til å begynne med, og du har en sluttilstand, og så må du ta høyde for alle mulige måter disse feltene kunne ha utviklet seg mellom disse to punktene. Men er det dobbelt stokastisk eventuelt kommer inn da, at når du tar høyde for det og må superponere disse her bølgene over hverandre, så klarer... Ja, men jeg vil ikke kalle det dobbelt stokastisk, men du må ta høyde for alle måter disse feltene kan utvikle seg på, som er det samme som å si vanlig kvantemekanikk, at hvis du har en partikkel her og du senere detekterer den der, så for å finne riktig sannsynlighet, så må du ta høyde for alle måter den kan bevege seg fra A til B på. Det er det utsagnet. Og det er forskjellige bølgefunksjoner. Hver måte har sin bølgefunksjon. En gang til. Har da hver av disse alternativene sin egen bølgefunksjon? Slik at det blir en blanding, en superposisjon av alle disse bølgefunksjonene? Jeg tenker her. Nei, det er vel heller det at bølgefunksjonen i seg selv representerer den superposisjonen. Bølgefunksjonen i seg selv gjør det, altså. Ja. Så det, ikke sant? Så alt er samlet i bølgefunksjonen. Ja, i kvantemekanikken så er alt samlet i bølgefunksjonen. Ja, og det gjelder også kvantefeltteorien. Det er ikke noe stokastisk utover... Det er ikke noe ekstra stokastisk. Nei, akkurat. Det er ikke noe ekstra stokastisk. Det er greit. Er det noen flere spørsmål før vi avslutter da? Nei? Thank you.
Tusen takk, Anders Fjeldstad. Her en liten gave som takk for at du kom og holdt foredrag. Tusen hjertelig takk. Ja. Takk skal du ha.